450 metres to go. Gobius, Germany leads this to Poland, 50. Italy, Larosa in third place, España, on the outside, Ukraine. Lavovitsky. Ja, Sindre Børås med og tar gode poeng her. Ser ut som han kan løpe fra to mann. Og kan han ta ytterligere en eller to, så det positiv, overraskende ekstra poeng. Stadig Tyskland i teta, Polen på annen, Italia på tredje, Spania på fjerde, og så går Ukraina opp der og sperrer Spania. Gjør han det? Nei, gjør han ikke. Spania altså den råeste i feltet her. Han feieren forbi og går opp på annen plass bak Abius. Nå skal vi se om han ikke tar seg videre til fete Gjøran. Jesus Spania, probably the best runner in this field, coming up. Larosa for Italy coming on the outside. Poland, Novicki, Gabius for Germany. Ukraine is coming on the outside, Russia is coming on the outside. Jesus Spania, el ganador, hombre, que tal. Og Sindre Burås sin mat i en fin tiendeplass. Próximo año, Jesús España, el primero en el 3000 metros por los hombres.